Det var en av disse typisk norske sommerdagene der Utøya lå bada i regn. Men den formiddagen, fredag 22. juli, var stemninga lett. Hei. Herlig, herlig. Har du ikke gummistøvler? Hva? Nei, de har jeg glemt. En tidligere statsminister på vei til sine egne. Er det noen med våte shorts? Hei. Hallo. Hei, velkommen ombord. Bånd der, ja, bånd der. Jeg tror ikke jeg har vært der så jævlig varmt. Jo, kanskje en gang. En gang husker jeg at det var helt sånn som nå. Veldig spesielt, siden hun så sjelden på Utøya, så synes jeg det var ekstremt gøy å få sjansen til møtene. Det nok en gang i livet du bare får det sjansen i. Hvorfor det viktig for deg å møte akkurat henne? Hun et veldig stort forbilde. Hvor mye hun har oppnådd i politikken, og den første kvinnelige statsministeren i Norge, det et stort forbilde for meg. Det så ut som du gledde det sånn. Ja, jeg gleder meg masse. Hun jo et stort forbilde, hun virkelig det. Og selv om det var en veldig spesiell dag, opplevelsen, så var det jo fantastisk rett før det. Vi var lykkelige, vi var unge, flott tid av livet som vi prøvde å nyte på Utøya. Og vi hadde en fantastisk stemning, uansett vær. Statsminister Jens Stoltenberg har kallet Utøya sitt paradis. Her har det, gjennom generasjoner, vært mange heftige diskusjoner mellom AUF og toppledelsen i Arbeiderpartiet. Ungdom har fått minne for livet etter å ha vært her. Det veldig mange forskjellige typer folk på Utøya. Du har liksom noen som veldig typisk politisk engasjert ungdom, som liksom tar ting veldig seriøst og sånne ting. Og så har du liksom noen som mye mer avslappet og mye mer som der liksom hørt Norges beste kjekkeplass. Altså, så det blir veldig fort den stemningen der da. Det jo noen av mine aller beste venner, de har jeg jo møtt på Utøya. Da Gro kom til AUF den fredagen, vil hun fortelle fra sitt eget liv. Symbolsk nok, fra en tid da Europa var truget av krefter fra ytterste høyre. Ja, det hyggelig å være her igjen. Og jeg tenkte jeg skulle dra dere gjennom en del av min lange historie. Fordi at den eldre enn foreldrene deres, og noen ganger besteforeldrene til og med. Og lenger enn den, så jeg tenkte jeg skulle fortelle litt fra mitt eget liv, som et utgangspunkt for debatten her i dag. Og da hadde jeg tenkt å begynne med å fortelle dere at da jeg ble født, den 20. april 1939, Hitler sto på toppen av sin makt. En makt som han, som dere vet, utøvde på den måten han gjorde, som rammet både et helt Europa og egentlig en hel verden.
Ungdommene som fikk oppleve henne på nært hold, lærte masse denne dagen. Men Gro lærte også av ungdommene. Gro Harlem Brundtland, jeg må jo først spørre deg hvordan det har vært tilbake på Utøya og møte alle disse unge AUF-erne. Det er alltid veldig morsomt, alltid veldig inspirerende. Man blir glad, og man blir engasjert av å være sammen med dem og høre på dem. Ser du noe potensial i dem, eller som fremtidige politikere? Alle disse er det potensial i, ellers hadde de ikke vært her. Hallo? Noen som trenger hjelp? De første sanseinntrykkene var vanskelig å ta inn over seg. En drøm som ingen ende ville ta. Et nasjonalt, kollektivt mareritt. Ja, det her er bombe, ass. Det kan ikke være noe annet enn en bombe. Fotograf Andreas Helgesen var tilfeldigvis i nærleiken av regjeringskvartalet. Det er rett og slett det verste jeg noen har opplevd. Det var som å være i en krigszone. Så blant annet en kvinne som var veldig hardt skadet. Og jeg fikk politiet til å komme og hjelpe til, og siste jeg så var at hun fikk førstehjelp. Åh, shit. Høgblokka, der statsministeren har kontor, er ugjenkjennelig. En kjensle av krig som blir forsterket av nyhetsmeldinger om at statsministeren er i tryggleik på hemmelig sted. Vi vet ikke om dette kan være en gasseksplosjon, eller om det kan være en bombe, eller hva det kan skyldes. Og foreløpig virker situasjonen her nede å være noe kaotisk. Det er politi som springer rundt her og skyver folk unna, men det virker som om de ikke har helt kontroll på situasjonen. Jeg vet ikke foreløpig hva som skjer, altså det er greit å trekke litt unna, så jeg får litt oversikt, og vi skal ha litt større sperringer her. Dette er det verste jeg har sett. Dette er det verste jeg har sett. Et djupt hull i bakken viser at det trolig er en bombe. Inne i Helsedepartementet, rett over gata. Alle kontorer er smadra. Overvåkingskamera som dette tek ikke opp lyd. Likevel er det som en kan se smellet over hele byen. Hele vinduet. Hva faen er det som har skjedd? Hva helvete? Det er helt sinnssykt. Du hører at det er alarm her, ikke? Hele ruta er jo... Alle rutene knuste. Se på dette der. Se, alle rutene knuste. Det er jo helt sykt. Og det smalt i ørene. Se på disse rutene flere 100 meter bortover knust. Først kjenner vi bare at hele bygningen rister og tror først at det er et jordskjelv. Så ser jeg at det er flere av kollegaene mine som går ut mot vinduet mot Stortorvet for å se hva som skjer. Og da begynner de bare å løpe mot personalutgangen, så vi tror, vi aner jo ikke hva som skal skje, du bare blir fylt med frykt. Situasjonen er kaotisk. En nasjon er i sjokktilstand. Ingen har på dette tidspunktet oversikt over tallet på døde og skadde.
Ingen vet heller at dette angrepet i all sin gru bare starten på noe som skal bli enda verre. Husker du hvordan du opplevde det? Ja. Jeg hørte det. Jeg var oppe i teltet da, så sier jeg til meg, Rebecca, det har vært en stor eksplosjon i Oslo, og regjeringskvartalet, og Jens i kontoret, og sa, jeg bare, hæ, hva er det du snakker om? Så gikk vi inn på telefonen da, og så på nyhetene og sånne ting, og jeg skjønte jo liksom ikke jeg skjønte ikke helt omfanget av det, og hvor stort det faktisk var. Men så var det sånn at jeg ble ikke redd eller noe sånn. Jeg ble bare veldig sånn overgitt og se hvem kan gjøre noe sånn. Folk sa at dere er på den tryggeste plassen i verden, sannsynligvis nå. Følte du det også sånn? Jeg følte meg ganske trygg. Tanken slo meg da, at tenk om det skjer noe her. For hvis det skjer der, hvorfor ikke her? Men den mistet jeg ganske fort. Altså, det var en tåpelig tanke. Og så hadde vi jo også et delegasjonsmøte etterpå, hvor liksom sa liksom at det er Utøya verdens tryggeste plass. Og liksom, for det er det du tror, liksom. Det er jo det det egentlig er. Du vurderte ikke å dra hjem? Nei, hvorfor skulle jeg det? Utøya ligger en knapp time fra Oslo. For ungdommene her var Anders Behring Breivik ukjent fredag ettermiddag. De visste heller ingenting om manifestet på 1500 sider, der han ser på seg selv som en kriger for å redde Europa fra islamisering. Alt ungdommene så var en mann som kom til Utøya for å passe på dem etter terrorangrepet i Oslo. Jeg var matros. Han kom i en politiuniform. Det så ut som en slags sånn bombepolitiuniform, litt mer heavy enn den typiske politiuniformen som vi ser til daglig. Han hadde med seg en koffert som var veldig tung, så de kjørte med en bil for å ta den i bilen og kjøre den opp til informasjonen. Men som jeg oppfattet det, så trodde folk at det var en bombeavvæpningsutstyr. For det var jo det han utga seg for å være. Og det var såpass tungt at det ville han ha hjelp til å få opp til øya. Monica Bøsei, også kalla Mor Utøya, er på båten og fatter truleg mistanke. Etter at båten er framme, går hun rett opp til Trond Bentsen, politimannen som er innleid som vakt. Truleg har Breivik oppfattet dette. De to blir skåtne og drepne først. Så starter han å gå rundt på øya. Da satt jeg under den inne i leiren vår igjen da. Da satt vi der, skulle vi akkurat begynne å spille kort. Og så hørte vi jo liksom lyder. Men det var litt rart, for jeg hadde aldri hørt sånn lyd før. Det hørtes ut som noen som slo på noe, nesten var det veldig hule lyd. Så jeg syntes, hva er det for noe? Er det fyrverkeri, eller sånn, er det kinaputter, eller er det krutt, eller hva er det nå liksom?